God morgen. Det er dagen etter gullsnutten. Vi er trøtte, slitne. Og jeg har fortsatt vondt i hodet. Jeg er så glad for å ha på meg brokkbelte igjen. Kjenner det skikkelig godt i magen. Jeg har vært og stelt meg for morgenen, for vi skal være sammen med pappa i dag. Og du har ikke det. Så da er det bare å starte dagen. Søndag. Det er litt grått vær. Men det er sånn, det er som vi har gjort hele tiden. Mm. Steker egg opp i brød. Fiksa med egg. Mm. Okay, det, oi, det der så spennende ut. Du sover godt i natt, da. Ja, jeg sovna veldig fort. Jeg våkna første gang klokka 7. Gjorde jeg? Men du sovna igjen etter det? Ja. Lå du godt da, med de putene også? Ja, jeg måtte ta bort puta sånn at jeg lå flatt. Var det bedre? Ja, så har jeg ligget veldig rolig. Men det visste jeg at jeg kom til å gjøre, så det har ikke vært noe problem. Egg med nøttesmør og rosiner. Skjøl. Det var utrolig vanskelig å putte egg i, da. Er man høyt opp, for å si det sånn? Se om vi kommer inn på... Nei, klarte ikke å zoome så langt at man fikk med seg Holmenkollen, egentlig, men... Nei, men se, nå ser vi hele bakken. Ja. Ja, det gjorde vi ikke, da. Vi kjører til. Egen dør først, da. Han tappte et eller annet veddemål i går, tror jeg. Ja. Her er joker oppe. Besøker annen eller på annen, eller første på juledag, det er det. Det er Holmenkollen-kapell. Ok, men hva skjer her? Ja, det er jo her det er sånn. Det er den der greia som jeg snakket til Gure om, jo. Menneskene er enda sykere enn de som jogger opp og sånn. Oh my god, jeg merker at jeg får litt høydeskrekk. Det der, jeg parkerer ganske langt fra kanten her. Vi står og ser på gale mennesker på Holmenkollen. Som tar sånn zipline ned, og selvfølgelig har Guru lyst til å gjøre det. Jeg bare sier at det ser moro ut. Mm, og så sier jeg at du er gal. Å, herregud! Altså, det tar jo... Er det tre som tipper?
Ja, det en liten unge. Ja. Da har den lille ungen mer baller enn det jeg har. Det er i hvert fall ikke billige butikker her. Nei. Der har du nesten sånn krakk, sånn som jeg har lyst på. Jobb. Det tror jeg også. Plus at jeg synes en bedre pris er jo mye finere. Det er jo med Lilleberg. Han hadde ikke flere bokstaver enn, så han fikk ikke skrevet Lilleberg. Kiwi, ja. Ja, hva ser man her oppe? Det står også lørdager. Ja. Hvorfor skal det være utrolig at de er oppe på lørdager da? Sikkert at det er samme... Det var ikke tidsspesielle egen åpningstider for... Åh, hva sånn sitter jeg. Hvor er det? Her ligger det hotell, ligger det. Ja. Nå føler jeg meg litt lost her. Ja, for her kan du ikke kjøre. Føler jeg meg litt lost in space. Jeg tenkte å kjøre, men det er ikke litt i plasser. Vi må kjøre inn her da. Tjuvholmen, var det pappa kalte det her? Ja. Her er det Lada. Som en apeord for fancy. Vi var til og med et hotell. The Thief Hotel. Men det var ikke så dårlig utsikt her da. Nei, det var bedre enn utsikten vi så i stad, for det var bare over på sånn der... Kraner og stasj. Men det må jo være litt leiligheter også, det her. Eller er det bare liksom hotellrom som... Jeg er faktisk usikker på. Vi går ned her og ser. Går vi ned her og ser. For det er rett frem, så ser vi ut som leiligheter. Dina Brygge. Det var et kult navn. Hva? Dina Brygge. Kommer mer sånn kunst som jeg ikke skjønner meg på. Selv om de var jo litt søte på de figurene der nede da. Men hvis det her er leiligheter, så bor det her hotellrommet. Da, da. I den bygningen der. It is dark in here. Vi har kommet hjem fra Oslo, eller vi har egentlig vært hjemme 6 timer. Så var vi en tur hos bestefar og ble sittende der litt, og så etter det så har vi bare sittet på sofaen og sett hatt på... Hatt helg. Ja, hatt helg og sett på YouTube. For vi, nå har vi ikke sett YouTube hele helgen, så det var en del videoer vi måtte ta igjen på. Vi hadde egentlig 12 videoer til line opp på Chromecasten, men så vet jeg ikke om det er TV-en eller hva det er for noe, men hvis Chromecasten blir litt sliten, tror jeg, så tar den også, blir lyden sånn, skikkelig sånn, hva skal vi kalle det, hul? Ja. Altså det høres ut som folk på TV-en snakker inn i en boks, og det tok vi da som vårt, og nå ble det lyst. Det tok vi da som vårt hint til at nå var Chromecasten sliten, og syntes vi skulle gå og legge oss, og det er vi strengt tatt igjen i.
Ikke sant, Pia? Mm. Fordi klokka er 11:45 snart. Og hvis... Jeg har noen som har bursdag. I dag eller i morgen? I morgen. The sun will come out tomorrow. Mille har bursdag i morgen. Hva da? Mille. Hva da, faktisk? Hvem det heter det? Mille? Ja. Gratulerer med dagen! Whoop, whoop! Det er en til. Å, det er en til. Tanja. Tanja. Har også bursdag. Gratulerer med dagen! Ok, en til. Gratulerer med dagen! Whoop, whoop! Det tar mye å skulle si gratulerer med dagen på likt, og så whoope, whoope. Jeg skal ta og sjekke at ikke det er noen andre har glemt. Ja. Mens Pia sjekker det, så har ikke jeg noe spesielt å snakke med dere om, men jeg kan prate likevel, for er det noe jeg kan, så er det å prate om ingenting. I stad så fikk jeg et sånt innfall om at jeg liksom, nå skulle jeg bli sånn at, nå skal jeg slutte å bry meg om hva andre folk sier om meg. Men, altså det er veldig random, jeg vet ikke hvorfor jeg fant ut det. Men så samtidig så tenkte jeg at, vet du hva, det er egentlig litt greit å bry seg om hva folk sier om deg, for at da, hvis du føler at du blir urettferdig behandlet, eller noen snakker dritt om deg, så har du i hvert fall, da sier du ifra at, oi, det der er ikke greit, for hvis du absolutt ikke bryr deg kanskje, så sier du ikke ifra, og så får de bare fortsette. Ja, det var random ting. Var det flere? Nei. Da er vi ferdige med... Nå får ikke du være med på kamera lenger. Da er vi ferdige med bursdaghilsener, og vi sier derfor tusen takk for i dag. Sov godt, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Mwah!